Alrighty guys, welcome back to a new video on my channel. It's been a long time, I know, and I'm sorry for that. Okay. Men fan, jag tror micken var fel dig. Kanske, jag vet inte. But yo, how's it going? I'm just playing some Phantom Forces because I haven't played in a long time. Tom, okay. Well, actually, I played yesterday, but like... yeah... I don't know... I think it was a bit cool to play again, so that's why I play. Oh, that was a Colette, so that. It was almost a Colette, I mean, it was a Colette lineup. Yeah, I don't know, Facecam. I can have Facecam on. But that's what it is. That's what it is. That's what it is. Oh, no, I'm here. Oj, oj, satan. Hvordan var ikke det der? Hva er det, kanskje? Vent, jeg skal ta og skru ned her selve volumet på spillet. Men jeg tror jeg har sett filters. Det er jo ikke rart at det er fett høyt. Jeg hadde jo på gain. Jeg hadde jo på sånn at det ble generelt høyere. Så det var ikke så rart. Oj, satan. Men jeg prøvde igjen. Prøv deg igjen. Prøv deg igjen. Hvor er du? Der er du. Du kan ikke bølle med meg. Forresten, hva synes dere om framesene? Jeg synes det er så mye bedre ut. Synes nå jeg. Åh, satan! Oi, oi, oi. Dette var den personen med dritvåpen. Jeg vet, dette er ikke noe interessant å se på, men jeg tenkte bare, fuck, jeg fikk lyst til å uploade. Jeg fikk bare lyst til å lage en YouTube-video. Og jeg bryr meg ikke om det kommer bare til å få til views eller noe sånt. Altså, jeg lager YouTube-videoer før jeg synes det er artig. Nei, men jo. How's it going? Går det bra? Nå har jeg spurt om det her 1100 gang. Går det bra? HÄÄ? Toivo, jeg tenkte å lage en 5M-video. Så når du ser dette videoen, for den kommer ut i dag, så har jeg sikkert allerede recordet 5M. Men jeg vil nye oppdateringer til GTA skal komme, for da blir jo 5M også oppdatert, og da er det bare en ny update som er kommet. Oi, satt. For nye oppdateringer, det er kasino, nye biler. Det er bare masse sånne der greier som er på stell, liksom, hvis du forstår. Så ja, det er bare liksom... ting er på stell, you know. Så ja, men endelig synes jeg det var artig å spille Phantom igjen, for det var liksom, det gikk veldig lei, for jeg begynte å gjøre det veldig dårlig når jeg gjorde det veldig bra før, og så plutselig gjør det dårlig liksom, det var jævlig drit, synes jeg. Oi, du, folk overalt her, jeg skjønner ingenting. Og by the way, så driver jeg å lage en sang om depresjon og faenskap. En veldig koselig sang, men vet du hva? Den kommer ikke ut før om lenge, og jeg skal... Den kommer ikke ut, faen da. Det er sant, den skal ikke komme ut før jeg... Det er mer sånn der... For liksom... Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Det er jo en sang, det er det. Men altså... ikke køddesang, men sånn altså... En sang der... Det er ikke meningen at den skal være bra. Den skal bare... Fortell en historie på en måte, hvis du skjønner. Eller jeg vet ikke hva jeg sier, men ja. Forresten. Den blå er monster. Lyseblå boks. Den er ultra blue. Den er god den. Den er så god. Hvis du ikke vet at den var god, da så jeg anbefaler... De selger i Sverige. Jeg vet ikke om de selger på Moop. Men jeg vet de selger i Sverige på ICA og... jeg tror ikke de har den på grensløst. Men på ICA da vet jeg at de har den. Så hvis du har lyst til å smake den, så er det bare å feire på ICA eller hva faen liksom. For der har han den. Oi! Sånn, egentlig så er jeg lei av alle monsterene. Det er bare sånn, jeg kan direkte. Det er sånn, skal ha energi, jeg kan se det som oftest monster, men det... Jeg begynner å bli lei av alle monsterene, men så smakte den der Ultra Blue, og da... Uff, det var farlig godt, men jeg skal ikke se til Sverige på lenge, så jeg kan ikke kjøpe den. Før om lenge, dessverre, for den var så fettig god, vet du det. Den var så, åh. Det er noe min mening, jeg synes den var jævlig god. Så, ja. Å nei. Ja. Ja.
Proven, sure. Oi. Han der prøvde seg, vet du. Han der prøvde seg. Jeg lurer på hvordan han der gikk død. Så da får vi ta han. Slutt å hive granater etter deg, det er frekt. Nå skal vi fære etter den der personen der. Jeg er veldig dårlig på come cherries, hvis det er det det heter. Jeg tror det er det det heter. Når du bare snakker mens du skal spille, for jeg er så jævlig konsentrert, så liksom... Det er veldig vanskelig å skal prøve å konsentrere seg om å snakke mens du konsentrerer deg om å spille, liksom. Men jeg føler at jeg begynte å gjøre det bedre før. Før, så var det sånn, når jeg spiller Phantom og skulle record, hvis du ser de testvideoene som jeg lagde, hva med 20 testvideoer. Det var sånn, når jeg snakket, så var det sånn her, det var sånn, jeg begynte å skyte, så var det sånn, ikke... Det var sånn, jeg sluttet å snakke når jeg skulle brappe ned folk, liksom. Fy faen, det var høyt volym når folk skulle ut der. Men ja, jeg føler jeg ble litt bedre på commentaries for å være helt ærlig. Ikke for jeg skryt, men liksom sånn, begynte å gjøre det litt bedre, liksom. For nå er det faktisk sånn jeg kan snakke mens jeg spiller. Og det synes jeg er koselig. Så ja. Oi, han der blir drept meg. Nei, for jeg er pro. Jeg tror jeg er langt ifra pro. Og hør dere musikken som er i bakgrunnen? Hør dere hvor pro jeg er? Hørte jeg på YouTube? Ja, da ble det litt stille. Det som er... Du trenger alltid å snakke i YouTube-videoen for deg. Bare du redigerer litt, så går det kryttig godt. Vet du det? Det går faktisk kryttig godt. Oi. Altså, litt fornøyd med hvordan jeg gjør det. Jeg er jo den som gjør det best, og det liksom. Men egentlig så synes jeg at jeg I'm not good. Men se, det der folkene, de driver bare å holde inne knappen på datamusa og vrir seg litt. Jeg er nødt til å... Jeg må treffe det ene skuddet jeg skyter, sånn som deg. Hvis jeg har bommet, så har jeg sikkert drept meg, for han stod også og snipet. Forstår du? You understand me? Oi. Her var det mye folk. Ja, nå ble det litt stille, men det er fordi... I try to concentrate. Oi. Nå ble det veldig stille igjen. Skal jeg skru på facecam? Nei, jeg er så stygg i dag. Aha, det er gældig, kjæ! Well, that's my opinion, so yes. Runde ferdig om 2 minutter. Jeg har løst på mer kills. Jeg vet ikke så mye om å snakke. Altså, jeg vet ikke hva jeg skal snakke om. For det er ikke så mye å snakke om. Liksom, ja. Jeg vet ikke helt. Massa, 46 kill, 14 deaths. Helt greit, I guess. Helt all right. Skal vise deg triks når du skal noscope. Gjør sånn her, for du, ja, da blir den der tingen mye mindre. Ah, fy faen, der bommet jeg litt skudd. Det var litt flaut. Kanskje jeg må klippe det bort siden jeg gjorde det så dårlig der. For det er ikke bra å gjøre det dårlig når du skal recorde YouTube-videoer, så må du liksom, da må du gjøre det bra, liksom. Ja. Men, ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Fy faen, det der irriterte meg, han der personen. Nei, jeg tror ikke det var han. Wow, der jeg ble gangattacket. 52 kills, 16 deaths. Jeg faen blir det suburbia. Ja, jeg må fortsatt gå og sniper. Og så tenkte jeg, det her er ikke en sniper. Jo, se. Sniper rifle. Her er den. Den er porno. Og jeg begynte nettopp å bruke den her, by the way. SLSM. I'm not good at bruking this weapon, but I'm trying my best, okay? So... Please don't dømme meg, for at jeg gjør det dårlig. Eller håper ikke jeg gjør det så dårlig at du ikke vil se på meg, liksom sånn. Jeg er jo ikke akkurat god i å bruke det våpenet, for jeg begynte jo nettopp å bruke det, så liksom... Liksom, ja. Og her
10 skudd i magasinet, eller du kan få opp til 11 når du bare reload. Det er liksom, det er ikke dårlig, men sånn, altså. Det funk liksom. Ja, så. Jeg vet liksom ikke hva, det er liksom ikke mye å snakke om noen re-record. Men, 7, hæ? 7, når fikk jeg det? Oi, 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 en person prøver seg. Han prøver seg, med CCC, noe han ikke forventer. Oi, her var det litt folk. Oi, han der så jeg ikke. Jeg bryr meg ikke om jeg blir drept av sniper, det går liksom helt fint. Men når folk dreper meg med automatvåpen, da er det liksom. Da blir jeg fort sur, for jeg hater automatvåpen. Det er null skill, eller det kan være skill. Når du, hvis du er flink i bevegelse. Men samtidig, du bare holder inne, liksom. Jeg synes, det, min mening er at det ikke er noe skill. Det er liksom, på en måte, ikke noe skill. Men det er min mening, sorry. Ja. Her var det mye kills å få. Alle er jo på rødtaket. Kanskje jeg er ferdig til en tur. Ja, hei, hei. Hei. Fy faen. Ett liv igjen! Fy faen! Han der var lucky boy. Han der skal være glad for at han ikke er død. Nei faen, det her er fløyt. Nå bommer alle skuddene. Why I bommer alle skuddene? Jeg er ikke real og skal drepe han der. Sånn. Faen, gjør jeg det bra? Det var noe nytt. Det var noe nytt, at jeg gjør det faktisk bra. For du vet, dem som har spilt med meg før, de vet at jeg... I'm not pro Phantom. Nei, jeg færger på røde taket og ser, for det ser... Jeg merker at det er en god del personer der. Oi, oi, hæ? Faen, åja, datamusa. Så tenkte jeg sikkert at jeg bare kommer opp med unnskyldninger for at jeg døde, men datamusa, jeg møste han i tastatur. Nei, møste han ikke i tastaturet. Det er sånn det kommer helt inn i, og da prøver jeg å trykke, men det som er den er allerede trykket, så liksom, jeg tror ikke du forstår hva jeg mener. Ok, så det ser ut som jeg møste han etter, så det er jo det på sted, liksom. Så, ja. Ja. Men siden jeg møste han etter, kanskje jeg får ut og bad, for det er jævlig fint vær. Eller egentlig ikke, det er nærtig bare torden og lyn. Men du ser nå, så vent, hvis jeg prøver å... Ja, det er noe fint vær i hvert fall, så... Kanskje jeg får ut, kanskje ikke, vet du, det var det som er alle venner mine borte på ferie, så liksom. Men ja, siden jeg møste han etter, så tror jeg bare... Avslutt videoen. Ha det bra!